Hva syns du om kampen? Nei, jeg syns vi var jævlig gode bakover. Framover har vi noe å gå på. Men alt i alt, en jævlig bra lagkamp. Har du mer spørsmål? Ja, bra. Ja, Mats Mysen, hva syns du om kampen i dag? Veldig bra. Det var veldig bra. Veldig bra kamp. Nei, jeg er ikke ferdig ennå, Mats. Abdi og Mats Mysen, to av de karene som kanskje jobbet hardest på banen i dag. Hva syns dere om kampen? Det er veldig, veldig hard kamp, men vi spilte veldig bra. Ja, det er veldig bra bakover, men framover har vi noe å jobbe med. Ja, hva syns dere om dommeren? Nei, jeg må innrømme at jeg ble lettere irritert til tider, men det gikk bra. Ja, jeg syns han han hadde noen feiltak, men ellers så syns jeg han var flink. Og hva syns dere om at keepertalentet Jonas Jensen kommer innpå og scorer på andre touchen i de sluttminuttene? Det er det sykeste jeg noensinne har sett på en fotballbane. Heftig kjørt! Okay. Takk for intervjuet. God kamp. Takk. Ja, Andreas Tedel Torgersen, hva syns du om kampen i dag? Nei, kampen i dag syns jeg vi gjorde bra. Vi spilla som et lag og gjorde det beste vi kunne. Ja. Hva syns du om resultatet? Er det rettferdig? Ja, det er vel for så vidt det. De ruller ball og spiller bra fotball, så det er fortjent. Så til slutt, har du noen du utnevner som banens beste? Jeg vil si at den skåringa til Jonas, den var knall. Kan du beskrive skåringa? Han kommer ned på kanten og prøver vel på et innlegg, men den går rett i goalen. Så det vil jeg si var et praktfullt mål. Jeg er helt enig. Takk skal du ha. Bare hyggelig.